Har du sett noe vakrere, folkens? Hæ? Sola skinner, blikk stille. Da har jeg og Gikkfisk vært en tur i Blåmyrsputten. Vi var her litt før 8, og det har vært blikk stille hele tiden. Sola kom opp litt over 8. Nydelig forhold. Så vi har sittet her i 2,5-3 timer nå, så hatt veldig fint fyr på å holde og koste oss. Så, se hva som skjedde. Her kommer en liten snutt. Så ses vi etter vann. Det er deilig, tenker jeg. Der satt det på, Rune. Herlig! Nydelig! Der satt endelig ørreten. Anders Duppen! Det er moro, Rune. Det er moro. Pass på isen nå. Se der, ja! Nydelig ørret! Hæ? Har du sett i bollerøyken og greier? Ja, da! Den er fin! Å, se den der, da! Fy flate, se den ørretten! Tok med en gang å lande, altså. Den er fin, den er fin, den er fin. Og ikke borti der, ikke i kvisten, ikke i kvisten. Se den ørreten! Se den fisken! Ærlig nydelig! Ja! Se den er nydelig, folkens! Hæ? Super ørret, altså! Tok på marken med samme. Så det. Nydelig, nydelig! Ja da! Ja da! Nydelig! Deilig, altså! Den er fin! Oi, den er fin! Og så går den bort i stokken! Den er fin! Den går i stokken! Ikke inn der! Ikke der! Ut igjen! Ut igjen! Kom igjen! Ikke der! Det må jeg aldri. Klarte jeg det? Ja da! Oi, oi, oi! Og så sa... Den er enda større enn i sted! Ja! Nydelig fisk, altså! Har du sett? Det her, folkens, får en nydelig fisk, altså! Hæ? Herlig ørret igjen! Yes, jeg vet det. Jeg sa det før videoen, men så dere det? Tre fantastiske ørreter! Det var deilig! Det var nok årets siste tur med stanga oppi her. Isen begynte å legge seg ved land, så da får vi se. Da får vi vente på isfiske. Ellers så finner vi et annet sted av åpent vann. Hei da!